er veldig glad i M. Sånn der han sjokoladebedekt peanøtter. Ja. Og det vet folk i familien min. Så for en stund siden, etter at familien til sønnen min hadde vært i Frankrike en liten tur, så ble jeg overrakt en pose M&M. Altså en variant over temaet. Og den var svær. Jeg tenker vi snakker om i hvert fall et kilo. Så den holder jeg på å fylle i meg. Men man må fylle seg med andre ting enn bare M. Uansett hvor mange M'er det er, så blir det ikke nok. Og når livssituasjonen min er som den er, så finner jeg enormt stor glede i å fylle meg med nærhet til Gud. Lese i Bibelen, be og alt det der. Og jeg skal holde fast ved dette som handler om bønn. Og i dag, på denne 27. oktober 2022, det er så rett og slett en torsdag som har opprundet, så skal jeg forholde meg til ei bønn. Store Gud, lær meg hvordan jeg skal nærme meg utfordringer med bare et lett touch. Når tankene mine beveger seg mot problemer, så har jeg en tendens til å gå inn i situasjonen så intenst at jeg mister deg av syne. Og det er meg i et nøtteskall. Og da snakker vi om et stort nøtteskall. Jeg angriper vanskelighetene som om jeg må beseire dem umiddelbart. Tankene mine, de girer seg opp til kamp. Og kroppen blir anspent og nervøs. Og det kan jeg også bekrefte. Det er denne, for meg så handler det om denne magefølelsen. Når jeg kjenner akkurat det jeg leste nå, så vet jeg det at da er jeg på feil kurs. Og hvis ikke jeg oppnår fullstendig seier, så opplever jeg det som å bli slått og ha tapt. Delvis seier holder ikke. Men så har jeg heldigvis, før det var for sent, oppdaget at det finnes en bedre vei. Når problemer og utfordringer begynner å overskygge tankene mine, så vær så snill og hint meg på at jeg skal ta dette med til deg, Gud. Snakke med deg om det, og se på det i lys av ditt nærvær. Det vil bidra til å skape rom mellom meg og det som plager meg. Og det vil sette meg i stand til å se på disse tingene utifra ditt perspektiv. Noen ganger så ender jeg opp med å flire høyt til meg selv for å lage så mye styr uten noe som er så ubetydelig. Jeg innser at jeg alltid vil oppleve vansker i denne verden. Men viktigere enn det, så vil jeg alltid ha deg med meg. Der du utstyrer meg til å håndtere uansett hva jeg måtte møte. Hjelp meg til å nærme meg problemer og utfordringer med et lett touch. Der du hjelper meg til å se disse tingene i ditt avslørende lys. Og så vil jeg gjerne avslutte denne bønna med et bibelord som står i boka Hannes Johannes i det 16. kapitlet og det 33. verset. Så der står det: alt dette har jeg fortalt dere for at dere skal ha fred i meg. I denne verden vil dere møte mye motgang og mange sorger. Men vær ved godt mot. Jeg har seiret over verden. Og en annen plass så står det om dette med Guds fred som overgår all forstand. Jeg og du vet ikke hva det dreier seg om før vi har nærmet oss Gud og fått oppleve det. I ditt fantastiske navn, Jesus. Amen. Ha en velsignet, flott torsdag.